I denne videoen så skal vi fortsette med, vi burde kanskje stryke den her, for den har vi gjort. I den forrige videoen så fant vi arealet av den flata som er avgrensa innenfor her, inni den litt skjeve trekanten. Og det vi skal gjøre i denne videoen her, det er å finne flatestykket, eller sorry, vi dreier flatestykket som vi fant i forrige oppgave, 360 grader rundt x-aksen, og så skal vi finne volumet av det omdreiningslegemet. Så det betyr at vi tar og roterer hele det flatestykket som ligger innenfor her, og roterer det rundt x-aksen, og da vil vi få noe som skjer noe sånn her ut. Det vil se ut som en slags heksehatt, eller en slags kjegle, kanskje. Så det vi har lyst til å gjøre da, er å finne volumet av det legemet her. Så hvis vi bare tar bort litt her, kanskje vi kan få visualisert oss hele greia litt bedre. Så da er det her også innsida. Og det vi da skal gjøre, det er å finne volumet, som jeg sikkert har sagt 23 ganger nå. Og volumet av et omdreiningslegeme, det er integralet fra A til B, der vi har A bortpå her, og B er da den grensa vi har her. Så det er jo samme som arealet i forrige video. Det er jo fra 0 til 2. Så vi har pi ganger integralet fra 0 til 2 av f av x opphøyd i andre dx. Og forhåpentligvis er du kjent med de videoene jeg har lagt ut tidligere om omdreiningslegemer, og hvor denne formelen kommer fra. Så vi kan fortsette med det her. F av x opphøyd i andre, vi kan jo finne ut hva det er. F av x opphøyd i andre, det blir da 2x e i x t. Alt det opphøyd i andre, da kan vi bare bruke potensregel som sier at en eksponent over et produkt kan bare distribueres. Så da får vi 4, det er 2 i andre, vi får x i andre, og vi får e i x t opphøyd i andre, som vi da kan skrive som e opphøyd i 2x. Så det betyr at vi har integralet av, sorry, vi har pi ganger integralet fra 0 til 2 av 4x i andre e opphøyd i 2x dx. Det vi også kan gjøre her er å faktorisere ut den 4-en. Så vi får 4 pi ganger integralet fra 0 til 2 av x i andre e opphøyd i 2x dx. Så hvis vi bare rammer inn det her, så kan vi bruke litt mer plass under her, hvis vi bare fortsetter sånn. Så vi kan kjøre en delvis integrasjon her. La det her være u, fordi det kan deriveres lettere. Og så lar vi det her være v-derivert. Så da har vi u lik x i andre, som gir oss u-derivert lik 2x. Da har vi v-derivert lik e opphøyd i 2x, og hvis du husker tilbake til antiderivasjon av eksponensialfunksjoner, så blir det her en halv e opphøyd i 2x. En halv gange e opphøyd i 2x. Så da kan vi bruke delvis integrasjon. Da får vi først u gange v, så det blir x i andre gange en halv e opphøyd i 2x. Vi kan skrive det på denne måten her. Så får vi minus integrale, og da får vi u-derivert v, så det blir 2x ganger alt det her. Så da kan vi faktisk stryke den toeren mot den toeren når vi skal gange det sammen. Så da får vi bare x e opphøyd i 2x. Håper du henger med på algebraen her. Det vi hadde fått var jo 2x e opphøyd i 2x delt på 2. Stryk bort den mot den, så står det igjen med e, sorry, x e opphøyd i 2x. Så det var bare litt kjapp mellomregning. Og alt det her, må vi huske på, skal evalueres fra 0 til 2. Men vi må selvfølgelig fremdeles løse det integrale her, og da kan vi kjøre en ny delvis med nesten de samme grensene, etter å resirkulere de bokstavene vi brukte, u og v. Så i det neste tilfellet da, så har vi u lik x, som gir u-derivert lik 1. Så har vi v-derivert igjen lik e opphøyd i 2x.
som fremdeles gir V lik en halv E opp til 2x. Så vi fortsetter med klammestrukturen. Så vi har x i andre E opp til 2x delt på 2 minus, og så blir det ny delvis. Vi kan bruke vanlig parentes her da, bare for å separere det. Så da har vi u gange v, x gange en halv e opp til 2x, minus integrale av uderivert v. Så det blir 1 gange en halv e i x det. Da kan vi sette en halv utenfor. Og det jeg mente var e opp til 2x, ikke e i x det. Så, på det her punktet, så kan vi begynne å faktisk bli kvitt integrasjon, fordi integrale av e opp til 2x, det kan vi jo nå, for det har vi jo faktisk brukt her også, når vi skulle antiderivere for å få v. Så herfra er det fremdeles en del klammestruktur og parenteser vi må holde øye med. Kanskje få med oss at det her skal evalueres fra 0 til 2. E opp til 2x over 2 minus, og det jeg har glemt hele veien her, er at alt her skal ganges med 4pi. Få med oss det. Det har jeg faktisk en grei tendens til å glemme selv. Så da har vi x e opp til 2x over 2 minus en halv gange integrale av e opp til 2x, som er en halv e opp til 2x. Alt skal fremdeles evolueres fra 0 til 2. Beklager at håndskriften begynner å bli slapp. Så vi har 4 pi gange, og vi kan begynne å løse opp den innerste parentesen først. Så utenfor har vi fremdeles x i andre e opp til 2x over 2 minus første ledd x e opp til 2x over 2. Begynner å angre på at jeg brukte denne funksjonen, for det her var et ganske langt integral. Så da får vi dobbelt negativ som blir positiv. En halv gange en halv er en firedel. Så har vi e opp til 2x. Alt skal fremdeles evalueres fra 0 til 2. Så, da kan vi begynne å evaluere det i den øvre grensa, forhåpentligvis før jeg gjør noe mer slurvefeil. Så 4pi, klamme, vi tar og evaluerer det i øvre grense først. Da har vi 2 i andre, det blir 4 gange e opp til 2 gange 2. Det blir e i fjerde, delt på 2, minus 2, gange e opp til 2 gange 2, over 2, pluss e opp til 2 gange 2, over 4. Så det var evaluert i den øvre grensa. Trekke fra akkurat det samme, evaluert i den nedre grensa. Da får vi 0 gange bla bla bla, alt det her bare forsvinner. Minus 0 gange bla bla bla, alt det forsvinner. Pluss 1 firedel gange e oppe i 2 gange 0, det blir e i nullte, det blir 1, så det blir 1 gange 1 firedel, som er en firedel. Håper jeg har gjort noe slurrefeil hittil. Bare rist hånda litt. Se om vi får til resten uten slurrefeil. Så 4 pi gange, så vi har 4 e i fjerde, ok, vi har 4 e i fjerde, kan vi i hvert fall sette utenfor en parentes. Og det som står inni da, det blir 4 over 2 som er 2, minus 2 over 2 som er 1, pluss en firedel. Og borti her så har vi bare minus en firedel. Begynner å friste å bare ta resten på kalkulator, men vi kan jo prøve å forenkle det mest mulig. Ha størst mulig sjans for å gjøre slurvefeil. Så vi har e i fjerde. Husk at det bare er en konstant, vi har ikke noen flere variabler her nå. Så da har vi 2 minus 1, det er 1 pluss 1 firedel. Det er 5 firedeler. Minus 1 firedel herfra. Tror jeg bare jeg vil gjøre resten på kalkulator. Og kalkulatoren min, den er snill.
Og den sier at det her er sånn cirka lik 854,48. Hysj. Så, ja. Vi kan kanskje sette to streker under det eksakte svaret. Det her er jo bare en tilnærming, og er jo faktisk ikke det helt riktige svaret. Det er jo bare en tilnærmet versjon av det her som er det eksakte svaret. Selvfølgelig kunne det kanskje blitt forenklet enda litt mer, men det hadde jo medført litt mer slurvefeil. Men i håp om at det her faktisk er riktig, så kan vi jo faktisk ta den algebra-treninga og prøve å forenkle det enda litt mer. Så vi kan se 4 pi. Begge de ledene her har en firedel i seg. Da står jeg med e i fjerde ganger 5 minus 1. Så det kan vi jo skrive som pi, og stryker vi den mot den, gange 5 e i fjerde minus pi, eller pi. Nå løste jeg av parentesen, og så trekker jeg ting inn i parentesen igjen. 5 e i fjerde minus 1. Så her er jo et litt penere svar, det får en innrøm. Så, før jeg gjør eller sier noe dumt, så tror jeg jeg avslutter videoen sånn at jeg slipper å gjøre hele greia på nytt. Vi snakkes.